Hei! Det er den tredje og siste delen av min forelesning om statistikk i og om barnehagen. Og denne delen handler om induktiv statistikk. Dere husker kanskje fra STM at vi har snakket om induksjon og deduksjon. Induksjon handler om å ta utgangspunkt i enkeltfenomener, enkeltobservasjoner, datamateriale, empiri, for å lete etter generelle sammenhenger for å lage seg en teori. Og det gjør dere egentlig også når dere jobber med beskrivende statistikk, for vi fremstiller vel dataene på en måte at det blir synlig at det kanskje finnes noen sammenhenger som vi kan ta som utgangspunkt for å lage en teori. Induktiv statistikk går egentlig den andre veien. Så da tar vi utgangspunkt i en teori og lager ut fra teorien noen hypoteser om hvilke sammenhenger vi forventer i datamaterialet. Og så har vi noen statistiske metoder for å teste om vi ser disse sammenhengene som vi forventer i datamaterialet. Og hvilke statistiske metoder vi bruker kommer an på hva slags data vi har. Så det er andre metoder for å sammenligne nominaldata med nominaldata, eller nominal med ordinal eller metrisk data, eller også metrisk data med metrisk data. Og noen av disse metodene vil jeg forklare her i denne videoen hvordan man bruker det med Excel. Hvis dere vil bruke inferensstatistikk i bacheloroppgaven, så er det sannsynligvis chi-kvadrat-test som dere vil bruke. Johanna Götzen for eksempel har i sin bacheloroppgave brukt chi-kvadrat-test. Men akkurat den er litt vanskelig å gjennomføre i Excel, men det gjør det mulig, da blir det enda tydeligere hva vi egentlig gjør når vi gjennomfører sånne statistiske testmetoder. Det er hypotesetesting, og det betyr at vi må begynne med en hypotese. Hypotesen i chi-kvadrat-test er at det finnes en sammenheng mellom to nominale kjennetegn, nominalskalerte variabler. Eller det kan også være, som her i det tilfellet som jeg vil undersøke her, at det er en sammenheng mellom en nominal og en ordinal skalert variable. Når det gjelder nominal skalerte variabler, så har vi for eksempel her skjønn. Altså jeg kunne sammenligne om det finnes en sammenheng mellom skjønn, barnets skjønn, gutt eller jente, og foreldrenes sosioøkonomisk status. Men jeg forventer egentlig ikke at det finnes en sammenheng her, og når jeg gjør den testen vil jeg faktisk finne ut at det ikke finnes en sammenheng, og da er det jo litt meningsløst. Så jeg skal bare teste hypoteser som er meningsfylt. Og det finnes en teori at barn med innvandrerbakgrunn har foreldrene med lavere utdanning, eller mer generelt at innvandrere har i gjennomsnitt lavere utdanning. Og det er slik i Tyskland, og det er kanskje det samme i Norge. Og det er noe som vi kan undersøke her. Så jeg sammenligner her om barnets språk, morsmål, er tysk eller et annet språk, med foreldrenes sosioøkonomisk status. Og det som chi-kvadrat-testen gjør, at den sammenligner en fordeling med en annen fordeling. Og da må jeg først lage meg denne fordelingen her.
Så det vil si jeg må lage meg en krysstabell som da har 6 kategorier. Så sosioøkonomisk status har jo 3 kategorier. Akademisk utdanning, yrkesutdanning og ufaglærte. Og da har jeg her altså 3 celler som er barn med tysk morsmål, med foreldrene som har akademisk utdanning eller yrkesutdanning eller ufaglært. Og så har jeg 3 celler til med de andre barn som har også foreldrene med disse 3 kategorier. Og så må jeg telle hvor mange det er i hver kategori. Og da kan jeg jo sortere min datasett og telle det for hånd, med hånd. Men det skal vi ikke gjøre, for det er jo en oppgave som datamaskinen kan gjøre mye raskere og enklere. Og hvordan gjør vi det? Så da må vi jo først ha en variable som vi kan telle, og den kaller jeg her for kryss, og den skal altså ha verdien 1 når det er tyske barn med foreldrene med akademisk utdanning, 2 når det er tysk snakkende barn med foreldrene med yrkesutdanning, og så videre. Og så er det verdien 4 som jeg tilordner barn som ikke har tysk som morsmål, men foreldrene med akademisk utdanning, og her er det 5, og her er det 6. Og hvordan gjør jeg det? Jo, da gjør jeg slik at jeg lager meg denne variablen, som er da altså hvis barns språk er 0, så vil jeg bare reprodusere den verdien som jeg har her i variablen SES. Men hvis det er et annet språk, så skal det jo være 4, 5 eller 6, så da er det den verdien pluss 3. Og når jeg setter det inn, så ser dere når vi går ned her, det er jo 1, 2, 1, 2, 3, og så lenge språket er 0, altså tysk, men når det er andre språk, så ser dere her verdier 6 og 5 og 4, og så videre. Og nå skal jeg altså telle hvor mange det er i denne kategorien. Og for å telle det, da har vi en funksjon som heter antall hvis. Og da ser dere her, jeg må først angi området. Og det er jo det hele området her. Og så er det neste vilkår. Og vilkår er altså i denne cellen vil jeg telle alle som har her verdien 1. Og så kan jeg fylle ut hele tabellen. Jeg fyller det ut til høyre og nedover. Men det er jo ikke det som vi vil, for nå er det, teller det, står det i hver celle, hvor mange barn som har verdien 1, men det skal jo her være verdi 2, og her verdi 3, og så er det her verdi 4, og verdi 5 og verdi 6. Og så har jeg min fordeling her. Og dere ser, i hele stikkprøven er det 33% barn som har
foreldre med akademisk utdanning, men bare 8% som har ufaglærte foreldre. Men det er 89% barn som har tyske foreldre, som snakker tysk som morsmål, og bare 11% som har andre morsmål. Hvordan har jeg regnet det ut? Så jeg summerer her over alle disse tre cellene, og så dividerer jeg her med antall av alle barn som er her. Så nå har jeg denne fordeling, og her ser dere, ja, egentlig ikke mye, så det er jo vanskelig å se om det finnes en sammenheng mellom språk og foreldrenes SES. Så vi må sammenligne det med hva vi egentlig forventer, hvordan den fordeling ville se ut. Og da er det med alle disse statistiske tester at vi tester det mot en nullhypotese. Så vi tester det faktisk mot den forventning at det ikke finnes en sammenheng. Så hvordan ville denne fordelingen se ut hvis det ikke finnes en sammenheng? Så hvis det ikke finnes en sammenheng, det burde jo være blant tysksnakkende barn den fordeling det samme som i hele stikkprøven. Så at det er også 33% av de barn som har tysk som morsmål, som da har foreldrene med akademisk utdanning, at det er 60% av de tysksnakkende barn som har foreldre med yrkesutdanning, og bare 8% av de barn med tysk morsmål som har ufaglærte foreldrene, og det samme med de barn som har andre morsmål. Og det kan jeg regne ut i det jeg ganger hele antallet av tysksnakkende barn med 33%, så får jeg jo hvor mange barn er 33% av de som snakker tysk som morsmål. Så det skal jeg regne ut her. Så det er jo det tallet her ganger andelen her. Og det kan jeg jo nå gjøre for hver celle, men hvis jeg ville fylle det ut automatisk, så bruker jeg en triks at jeg setter en dollartegn foran M her, så kan jeg nemlig flytte det uten at bokstaven M endrer seg. Og så vil jeg også flytte det nedover, og da må jeg faktisk sette dollartegn her foran 8-tallet, så da kan jeg flytte det også nedover uten at den randen vil endre seg. Og det vil dere se når jeg gjør det, at det var hensiktsmessig. Så jeg flytter det, fyller det ut til høyre, og her ser dere nå, det er fortsatt M, og M5, for vi er jo fortsatt i samme rad. Men så er det K her. Og så fyller jeg det ut nedover også. Og så ser jeg her nå den forventede fordeling, den som jeg forventer hvis det ikke finnes en sammenheng. Og da ser dere, jeg forventer egentlig litt flere tysksnakkende barn enn jeg har observert, men det er bare 4 flere. Og så forventer jeg litt færre barn med ufaglærte foreldrene som har andre morsmål. Så, men det er jo 4 barn av 186, det er jo ikke mange. Så det kunne jo være helt tilfellig, denne forskjellen.
Og det er faktisk det var skikvadrattesten testet. Så jeg velger skikvadrattest her. Statistiske metoder, og jeg kan jo faktisk gå ned her for å finne skikvadrat. Skikvadrattest. Og da ser dere, den vil ha en faktisk og en forventet fordeling. Så den faktiske fordelingen, det er jo den som jeg har observert. Og den forventede fordelingen er den som jeg har beregnet her. Og da får jeg 0,0003. Og det betyr det er svært signifikant at det finnes den forskjellen. Vi sier at denne forskjellen er signifikant hvis det tallet er mindre enn 0,05. For da er det under 5% sannsynlighet at nullhypotesen er sann. At altså denne forskjellen som jeg har observert er bare tilfellig, selv om det egentlig ikke finnes en sammenheng mellom de to variablene. Men her er det jo faktisk 99,9% sannsynlighet at denne nullhypotesen er feil, og da kan jeg da må jeg forkaste den nullhypotesen, og det betyr at den hypotesen som jeg egentlig ville teste, nemlig at det finnes en sammenheng mellom barnets morsmål og foreldrenes psykoøkonomisk status er sant. Så det har jeg vist i min data at barn med innvandrerbakgrunn har foreldre med lavere utdanning. Når vi vil undersøke sammenhengen mellom en nominal og en metrisk variable, kan vi bruke en test som er egentlig litt mer avansert enn skikvadrattest, nemlig t-test, men den er mye lettere å gjennomføre i Excel. T-test undersøker om gjennomsnittsverdien i to grupper er det samme eller ikke. Så vi kan bare sammenligne to grupper, og de to grupperne som vi sammenligner her er barn som har tysk som morsmål, og den andre gruppen er barn som har andre morsmål. Og den metriske variablen er den matematiske kompetansen som vi har målt med våre testpoeng. Og det første som vi da gjør er at vi beregner gjennomsnittet. Det trenger vi ikke for å gjennomføre t-test, men det er jo ganske interessant å se om vi ser egentlig en forskjell der. Og det gjør vi slik at vi sorterer data etter den kategoriale, den nominale variabelen språk, og så skal vi ha beregnet gjennomsnitt. Så gjennomsnitt. Og da må vi velge altså alle barn som har tysk som morsmål. Og da ser vi de har i gjennomsnitt fått 27 poeng. Og så beregner vi gjennomsnitt av barna som har et annet morsmål. Gjennomsnitt. Og så velger vi disse barna. Og da ser vi at de har fått bare 20 poeng i gjennomsnitt. Men denne forskjellen kunne være tilfellig i vår stikkprøve. Så det som t-testen tester er hvor sannsynlig er det at denne forskjellen, at vi får denne forskjellen tilfellig i vår stikkprøve. Og hvis det ikke
Sannsynlig at det oppstår tilfellig, så kan vi anta at denne forskjellen finnes også i populasjonen. Men T-test forutsetter eller spør om det er samme varians i de to delstikkprøvene som vi sammenligner. Og derfor må vi også teste det. Og det er jo heller ikke et problem i Excel. Varians. Vi velger varians i populasjonen, for det er det som vi er interessert i. Og da velger vi også her alle barn som har tysk som morsmål. Disse, og så velger vi her varians av de andre barna. Som er her. Og da ser vi, ja, det er ikke samme varians, så da må vi ta hensyn til det når vi gjør t-testen. Så her velger jeg altså t-test. Der er den. Og der er det fire ting som jeg må velge. Det første er den første matrisse, kalles det her, som min data. Så jeg velger ikke gjennomsnittet, for testen trenger faktisk hele dataen, og den beregner da den gjennomsnittet som den bruker selv. Så jeg må her altså også velge alle barn som har tysk som morsmål, og så velger jeg her som andre utvalg til stikkprøver den de barn som ikke har tysk som morsmål. Og så må jeg her velge om det er en ensidig eller tosidig fordeling. Og med det menes om at vi, at teorien forteller oss allerede i hvilken retning den forskjellen går, eller om teorien bare sier nei, det er en forskjell. Og her er det slik at teorien sier at de som har et annet morsmål har lavere kompetanse i matematikk, og da er det en ensidig fordeling. Og så må vi velge type her, og da finnes det tre muligheter. Det første er parvis, og det betyr at det er egentlig samme stikkprøve, men to forskjellige variabler. For eksempel testpoeng i det ene året, og samme stikkprøven har jeg testet et og senere, og så kan jeg sammenligne om det finnes en forandring, om de har blitt bedre, for eksempel. Det er ikke tilfellet her. Her sammenligner jeg to utvalg, og jeg sammenligner, som vi har funnet ut, to utvalg med ulik varians, og det betyr det er type 3. Og da ser jeg tallet her er 0,0007. Det betyr sannsynligheten at denne forskjellen som jeg har observert her, har oppstått rent tilfellig. Den er bare 0,07%. Altså det er veldig lav sannsynlighet, så da må jeg forkaste den nullhypotesen, at det egentlig er samme gjennomsnitt, og det betyr det finnes altså en forskjell mellom disse to gruppene av barna. Men nå finnes det tre ulike teorier som forklarer hvorfor det finnes denne forskjellen. Den ene teorien sier, ja, vi har jo stilt testspørsmålene på tysk, så da er de barna som har andre morsmål, har kanskje ikke forstått oppgaven riktig god nok, og derfor har de fått
lavere poeng. Det er en mulig forklaring. Den andre forklaringen er, ja, alt som foregår i barnehage er jo på tysk, og derfor har de ikke fått med de aktivitetene, så de barna med andre morsmål kunne ikke delta på aktivitetene på samme måte som de tyske barn. Og matematikk har jo mye å gjøre med språk, og da kan det være årsaken at de faktisk har en lavere matematisk kompetanse på grunn av språket, fordi matematikk og språk henger sammen så tett. Og den tredje mulige forklaringen er, vi har jo allerede funnet ut at det finnes en sammenheng mellom språk og foreldrenes utdanning. Så det er jo kanskje det egentlig er foreldrenes utdanning som spiller en rolle her, ressursene hjemme, og ikke språket i seg selv. Og det kan vi, så forskjellen mellom de første to teoriene kan vi ikke undersøke her med de dataene som vi har. Da burde vi ha stilt spørsmålene i barns morsmål for å utelukke den første teorien. Men om det finnes en sammenheng mellom testpoeng og foreldrenes sosioøkonomisk status, det kan vi undersøke, og da bruker vi korrelasjon. Når vi skal undersøke sammenhengen mellom to metriske variabler, kan vi beregne en korrelasjon. I vårt datasett har vi bare to metriske variabler, antall barn og testpoeng, og her beregner vi korrelasjonen med funksjonen korrelasjon i Excel. Så den finner vi her. Og da må vi altså angi matrice 1. Det er i det tilfellet antall barn. Og vi må angi hele datasettet med til denne variabelen. Og så har vi her den andre variabelen, som er testpoeng. Og da får vi en korrelasjon som er minus 0,17. Det er en ganske lav korrelasjon, og den er negativ, fordi jo flere barn det er, jo færre testpoeng barnet får. Og en mulig fortolkning er jo forklaring hvorfor det finnes denne sammenhengen, er at jo flere barn det er i en familie, så mer må de dele ressursene som foreldrene har, og derfor får hvert enkelt barn ikke så mye. Excel har dessverre ikke en funksjon å beregne om denne korrelasjonen er signifikant, og det betyr i det tilfellet hvor sannsynlig det er at denne korrelasjonen finnes ikke bare i våre stikkprøve, men at den er også i populasjonen forskjellig fra null. Men det går an å beregne signifikans selv hvis man har formelen. Og da må vi først beregne t-verdien, som er den samme fra, som også brukes ved t-test. Og så kan vi bruke t-fordeling for å beregne sannsynligheten. Og her ser dere denne p-verdien er mindre enn 0,05, og det betyr at det er signifikant på 5%-nivået. Når vi har en ordinal variable og en metrisk variable, så burde vi egentlig omgjøre
den metriske variabelen først til en rangvariable, som ikke lenger tar hensyn til hvor mange testpoeng det er, men bare i hvilken rekkefølge barna står med hensyn til testpoeng. Og så kan vi beregne en rangkorrelasjon. Men hvis man gjør det, er resultatet faktisk det samme enn hvis man bare bruker den vanlige korrelasjonsfunksjonen. Det som jeg først har gjort her, er at jeg har faktisk beregnet gjennomsnitt av testpoeng for de tre kategoriene som vi har i sosioøkonomisk status. Og da ser man veldig tydelig at jo lavere SES, og det er jo lavere SES betyr jo høyere tall her, så jo høyere utdanning foreldrene har, så høyere er også testpoeng som barna får. Men det kunne jo være helt tilfellig sammenheng, så vi vil beregne her korrelasjonen også, og vi gjør det på samme måten som vi har nettopp har gjort det, så vi må finne korrelasjonen her. Det er korrelasjonen, og så er altså det ene variabelen her SES. Og den andre er testpoeng. Og her er korrelasjonen minus 0,22. Så det er litt større enn her. Og signifikansen er også bedre, så den er faktisk på 1%-nivå signifikant. Men det som vi ikke kan finne ut her, er, for vi har jo undersøkt sammenheng mellom språk og testpoeng, og nå mellom SES og testpoeng, og så hadde vi også undersøkt sammenheng mellom språk og SES, og det finnes altså mellom alle tre variabler finnes det en signifikant sammenheng. Og da må vi egentlig undersøke et litt mer avansert modell som undersøker sammenheng mellom alle tre variabler, men det er så avansert at man ikke kan gjøre det i Excel. Det finnes annen programvare som gjør det. Og hvis dere leser artiklen som jeg har skrevet, som bruker disse dataene, da finner dere en slik strukturligningsmodell. Men det er alt for avansert for å kunne bruke det i bacheloroppgaven.